Velkommen tilbake til Among the Sleep. Starter på nytt, eller starter opp igjen der avsluttet sist. Så det er egentlig bare litt dumt sted å avslutte, for at jeg måtte spille igjen første delen. Ja, det er deg. Ser du refleksjonen din? Refleksjonen min hvor? Jeg starter på nytt kapittel nå. Går det bra med deg? Hvor er vi igjen? Godt spørsmål. Var det merkelig grunn for å ta assosiasjoner til det første Max Payne-spillet? Lekehus. Hva gjør det her? Det vet jeg ikke. For det første Max Payne-spillet så var det en level hvor du måtte følge blod. Så skulle du komme til enekidden din. Det var helt jævlig. Er døra låst? Kanskje jeg kan låse den opp fra den andre siden om du hjelper meg opp? Håper jeg fant deg oppe opp døra. Se på dette stedet. Her. Der er hun igjen. Hvem er her igjen? Det høres ut som det kommer fra bak denne døra. Det må gå an å åpne den. De rørene og denne tingen ser ut til å være koblet sammen. Okay. Er det oppi her? Hvorfor ikke? Kanskje vi trenger en slags nøkkel? Kanskje det, ja. Har vi noe vi kan bruke? Ja, det har vi. Hvis vi bare venter litt, grann. Gjerne putte bamsen oppi der også. Det er freaky bamsen som gjør alt for å få meg inn i skapet for. Sånn. En nøkkel til hva? Har den? Ok. Samme rørene. Vi må finne ut hvordan vi kan lukke den opp. Ok. Hva fant du der? Det ser ut som en veldig liten åpning. Kanskje porten får plass? Burde du få det med tanke på dette bildet av bjørnen der? Det er en knapp. Eller bilt og bilde. Outline av en bjørn. Sånn var det. Thank you.
virker som om minnet du deler med Morlin, låst opp døra. Om vi kan finne flere slike minner, så vil det kanskje føre oss til henne. Det ser ut som vi trenger tre til. Ok. Jeg lurer på hvor det vil ta oss hen. Godt spørsmål. Og helt ærlig, så skremmer det meg litt. Akkurat, Roger. Men ikke vær redd. Og nå tror jeg ikke bare deg. Alt jeg kan for å holde deg trygg. Spade? Kan jeg kalle en spade for en spade? Eller... Jeg har allerede løftet den opp til nisse. Er den ned nå? Telefon. Åh, jeg kan ikke spille på den. Er det noe å slå opp på mer? Åh, jeg kunne satt med spaden, så kunne jeg slå på telefonen. Åh, det hadde funket da. Dette ser ikke så alt for ille ut. Håper vi kan finne et minne her i nærheten. Jeg skulle tatt med spaden. Ikke det hadde vært noe å ha for bruk for den min. Det kunne også vært et fantastisk våpen. Kan trippe på sopp. Det var veldig gøy med en unge som hadde trippet på sopp. Den uglen... minne til jeg ser her nede. Åh, oh, der borte! Det ser ut som det er et minne over den broen. Jeg vet kanskje et flashback til Vietnam jeg får. Finnes det noen måte vi kan komme oss opp i tårnet? Jeg vet ikke, men hvorfor finner jeg en ugle? Jeg har en liten følelse av at jeg må sette uglen her. Og jeg må kanskje putte uglen oppi her. Fem stykker. Jeg liker ikke helt den barnelatteren. Jeg skulle ha hatt en teddykjøle klemme på. Ikke noe som hopper ut, nei. Barnelatter i spill. Altså stemningsfulle spill er djevelens verk. Om ikke verre. Oh, spade! Ok. En sykkel? Nei. Hva skjer her? Blir det bortført av aliens, kanskje? Alien probe! Nei. Jeg likte ikke helt den lyden. Teddy? Jeg liker ikke helt det her. Som sagt. Nei, nei. Nei. Det er ingen her. Vekk med deg. Fuck. Vi må være forsiktige. Ah, shit. Jeg liker ikke det her. Gås ut på armene, og
Altså, hvem i faen er som låser en liten toåring inne et jævla kjul? Dette var noe grafikkglitch, gutt. Kan ikke komme høyere opp med meg. Kanskje jeg kan dra bort. Aha! Dette er hjemmelig smart SMRT. Nope. Jeg vet ikke helt hvor smart det er da som gjør det her. Hva skjer her nede? Hopp ned. Ikke lurt, men... Det er andre allerede. Seth. Ja da, Teddy er en lyskilde allerede. Jeg får frysninger av å være her. Du har ikke alene om det. Moren din har det bra. Jeg vil ikke akkurat bekymre meg om moren min nå, det er heller meg jeg vil bekymre meg om. Ok, fuck. Jeg kan banne på etter det som skjer nå. En svær ugle som dukker opp. Morgen du. Ser som kommer fra den jævla emo-feiring. Dette liker jeg ikke. Hva skjer nå? Er det noen her oppe? Ikke si at det er noen her oppe. Hallo? Hallo? Er det noen her? Nei, det er det ikke. Hvilken dør er jeg for? Disse stativ? Ok, jeg har svart den til den der. Den type uglønne. Løp med tette i hånda. Nei, det kan jeg ikke. Det som hele greiene er at du ser litt med hele verden. Oi, faen! At man ser jo verden gjennom øynene til en liten toåring. Og toåringen synes det er skummelt. Og jeg er 29, og jeg synes det ikke akkurat er helt kult selv at jeg gjør noe. Som gjemmer seg bak her. Er det noen her? Nei. Kom opp. Jeg føler seg opp her jeg må. Da dropp meg. For den der må jo ned på en måte treffe der. Den der gjorde ikke det i stad. Hva faen da? Der ja. Ok,
nå er det en ugle som mangler. Jeg liker ikke det her. Hvor har det ikke vært da nå? Der. Hvorfor stopper du? Hva var det for noe? Hit da. Fuck. Åh. Hvis det er en ting jeg har lært meg når jeg kommer til Japan for eksempel, så er de ikke stort på tentakler. Hva det her kommer fra? Der var det kanskje. Lekeplassen her som så så søt og koselig ut i sted. Hvert her, hvert der. Her oppe var det. Gatelykta der borte, det er kanskje ikke det. Kan det gå med bare fire? Plutselig veldig gode venner vi. Der er den jævlen der igjen. Liksom valget er å ha enten ha opp teddybjørnene og få litt lys, eller så er det da å løpe rundt krabbe raskere. Fader, hvor er det skallen da? Rundt her da. Kan jeg gå noen steder? Nei, det kan jeg ikke. Ah, fuck. Det er jo litt mye lokatt og frem, men... Opp her, kanskje? Tydeligvis. Åh, hvorfor er det mørkt? Hvorfor er det mørkt? Kanskje de opp her? Det klarer jeg ikke. Faen, ble det egentlig fotballspar her i sted? Hvis jeg klatrer opp da. Kan jeg klatre opp? Ja da. Ja, skal du klatre opp videre? Tydeligvis ikke.
Hallo. Der er fotballen. Der er den. Er det noe videre rundt her oppe da, man tror, som har gått klipp av? Kanskje ta med kassa ned hit. Klatre opp. Vi kan ikke si at teltet lyser opp så jævlig. Helt om ballen. Jeg tok ikke med meg ugler, ikke det? Jo, det er det. Ok, her er det uglestatue, men kanskje det indikerer at det har vært ugle her inne. Den ballen. Og så fotavtrykkene til en voksen person. Ok, jeg tar og pauser litt her, så da jeg starter opp en tror for det nærmer meg glass og slipper å se om jeg løper rundt og backtrack hele tiden. Straks tilbake. Etter å ha løpet rundt nå, så ser jeg at det siste ugle var faktisk bak her. Jeg trodde jo i sted at her var jo det jeg kom fra, men det var jo fra skli jeg kom. Jeg liker ikke helt det her. Hurra på sanger igjen. Ikke hvis jeg snur meg nå. Ingenting. Takk. Åh, liker ikke det her. De lydene var ikke her i sted. Det er jo samme fotavtrykkene til fyren som var utenfor huset, da. Og jeg må følge etter dem også. Faen. For den ugle greia her borte. Neste minne så blir det å slutte av en partner her. Shit.
her liker jeg ikke. Ok. Åh, vær så snill. Ok. Vil du høre den en gang til? Ok, en gang til. Men det blir den aller siste. Jo, takk. Endelig. Vi må begynne å nærme oss. Nei, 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 nei. Ok. Men jeg sier at det blir en part her, før jeg hopper ned denne sklia. Så for å ha et riktig godt nyttår, så adjø!